Hvem folka du henger med? Først og fremst familien. Så vi har stor familie, så det mange å henge ut med. Og så MC-folk og de såkalt gjengrelaterte, eller folk fra fengsel, eller de som kanskje andre ville ha tenkt at kan sverte ryktet ditt, da. Hva jeg skal si sånn. Jeg blir ikke veldig sjokkert om en kommer til meg og forteller at han har knivstikket en dagen før, fordi at jeg har vært en del av det miljøet. Så har i hvert fall de opplevd alt som av dom. Dom fra samfunnet, dom fra rettssystemet. Klarer ikke å se andre jobbe. Det ingen forskjell om du gjør 675 000 gode gjerninger, og jeg gjør 675 000 dårlige. Like er vi for Gud. Ingenting å mene noen ting om ditt liv. Det ikke mitt bord. Jesus tolleren da, oppe i busken, ikke sant? Alle de andre, de så en kjeltring som stjal fra sine egne. Men Jesus så han. Kalte han til og med ved navn og sa at i dag skal jeg spise ved ditt bord. Det en æresak, da. Hva det var for noe? Hadde vi bare konsentrert oss om den biten, og så latt alt annet fyke ut døra. Det kunne ikke vært en kjeft som ikke hadde kommet. Og det det som har skjedd med livet mitt. Jeg så langt fra perfekt som det går an. Men jeg blir ute så sinnssykt mye kjærlighet over. Og det til slutt så knekker det jo bare. Ikke sant? Mer og mer. Og hva det vi kan gjøre med det? Nei, vi må jo bare gi det videre. Hva var det som skapte forandringen i livet ditt? Du egentlig som en sånn fredselskende hasjrøyker som 16-åring. Og så endte jeg opp som en ganske rå, altså gjorde ganske fæle ting da, voldsepisoder, og hentet inn penger, og knivstakk, og drev på, ikke sant? Med en episode som virkelig sånn tragisk da, som jeg har lyst til å si. Jeg hadde vært oppe i Grorudblokka for eksempel da. Så var det en som hadde dritt seg ut. Så jeg hadde stått oppe i 7. etasje og slått den i huet med et hjernerør til skallen sprakk og blodet skvatt. Og dette på høylys dag, og jeg går ned igjen og skal gå ut til bilen. Og rett utenfor der så står altså eksen min med min nyfødte sønn. Og den har satt seg hos meg. Så 9 års dom da, og 6,5 år sittende inne til sammen. Lengst dommen på 5 år og 8 måneder, det var da forandringen skjedde for meg. Så min endring, den begynte med at jeg fikk en trang i Oslo fengsel 2006. Og så knelte jeg ned på en celle da, uten at noen visste det. Og det rare da, fra det øyeblikket Gud syk. Så begynte Gud å sende altså kristne betjenter på cella mi, uten at jeg har sagt ett ord. For hvert eneste år så jobber først og fremst Gud med meg. Og det tøft noen ganger, men altså men samtidig så jeg fortsatt på velsignelsens vei. Alt har forandret seg etter jeg møtte Jesus. Hele hjertet mitt har forandret seg etter jeg møtte Jesus. Ferdig. Noen ganger så det sånn, jeg fant Jesus. Jeg har ikke funnet igjen Jesus. Jesus fant meg. Og så svarte jeg på ropet. Stig satt jo i fengsel når moren min jobbet i politiet. Hjalp mamma i jobben med motivasjonssamtaler og med samtaler med unge. Han har jo en måte å prate med unge på og andre på, men han har blitt så god venn av familien og nært, så vi kaller han jo egentlig familie. Han en veldig karismatisk type som det lett å bli glad i. Og Stig Morten han ser
rett forbi feilene dine og inn i hva er det du er god på som vi kan få frem som gjør at du får et bedre liv og ikke skader andre da. Stig egentlig den som hjalp meg med å få inn i varmen da, på en måte når du kommer først inn i fengselet. Og da var jeg jo veldig ung, 18-19 år. Og han var en av de første eldste som tok liksom vare på meg og fortalte meg hvordan ting funker. Og etter det så følte jeg hans råd. Ja, egentlig så, ja, det har jo betydd egentlig mye for meg. Så det betyr jo mye når du først er inn i den dårlige steden, og noen kommer med hjelpende hånd, så... Hvem er Jesus for deg? Nei, altså... Jeg kan jo aldri fornekte det som er med Jesus for meg, og jeg leiter virkelig etter en måte å kunne si, for jeg skulle ønske at alle kunne få det. Men hva evangeliet egentlig er, altså de gode nyhetene egentlig var. For meg da, som har vært dømt mye, sittet i rettssaker, gjort mange fæle ting, blitt sett på som fæl. Altså Jesus satte meg fri. Nei, jeg skal ha slangen på hodet, fordi det er hele tiden en kamp mellom det onde og det gode i ethvert menneske og enhver ting her i verden. Og det minner meg på at slangen alltid prøver å påvirke hodet mitt og hvordan jeg ser ting. Så derfor må jeg alltid bekjempe det med det gode. Mens nå tenker jeg at kanskje Jesus viser seg gjennom at det er den jeg er. Se, hvordan levde han? Hvordan var det på en tid? Jo, hvis du tenker det samfunnet han levde i, og den rebelske rollen han tok på seg egentlig, og så går han rett imot, og så ser du det at han bare omfavner. Jesus er jo den største. Altså han ba oss som han har elsket oss, ikke sant? Skal vi elske hverandre? Og det var vel det at jeg har ikke sett ett eneste av de som hadde det verst, som gikk derifra og ikke ønsket å være i nærheten av. Det sier noe om møtet. Jeg tror det føltes varmt, trygt, godt, kjærlighetsfullt, uten dom. På alt annet. Til Jesus kan du alltid komme.